Ja, velkommen. Jeg tar sjansen på å si velkommen til Varel på Twitch. Ser faktisk ut som det verker. Ja, så... Strea Miss Online, ja. Ja, men det er bra. Da skal vi... begynne å lage litt mat. Og vi starter jo med løk og poteter. I tillegg så skal vi jo ha kylling. Jeg hadde tenkt på til færre, men det blir alt for store mengder med mat, for vi må jo også spise opp en del grønnsaker. Grønnsaker er jo sunt. Og potifaren har mye lengre holdbarhet enn grønnsakene, så... ikke dette er noen krise med grønnsakene. De holder godt ennå, men... løk er jo aldri noe problem. Ja, ja, du kan jo få vissen løk. Det er jo mulig til og med det, men... løk er jo på en måte nesten selvkonserverende. Inntil en viss grense, selvfølgelig. Ja. Er det noe varme på den, eller? Jeg skrur den litt opp og ned etter hvert, for jeg ser hvordan det utvikler seg. Men jo, jeg må jo ha... Nei, jeg skal ikke bruke. Har du litt varme på, så det blir en stekeskorpe på den? Ja, jeg skal prøve å få en stekeskorpe på, men... ja, så må vi ha litt hvitløk i løs form også. Kanskje bare ha den der hele der. For når du steker en hel hvitløk sånn som det, så blir den ikke helt sånn ferget i dag. Den er veldig god å ha neste dag. Nå steker en hel hvitløk med alt skallet på. Jeg trenger vel ikke så mye hvitløk, kanskje jeg kan legge resten der. Så steker disse fedderne. Og fedder også steker du med skallet på. Det er vist live. Kanskje bare litt tidlig på dagen. Det er vel godt mulig. Ja. Men live var det i hvert fall. Ja, jeg har mye varme på endre. Det blir ganske fint stengt, ja. Du skal jo skare opp en god øyeblikken. Ja. Akkurat i øyeblikket er det ikke plass til mer på plansjen. Men det ser litt løye med all type av mat. Når du først begynner å steike det, så krymper de volym. Vel, alt vattnet som var dampet, det kanskje. Sitt en liten stund, så er det plass til mer. Og se hvor mye mindre løken gjør av seg nå enn når vi startet. Det er ikke lite lite. Hva? Men det er ikke noe steikeskade på, men det er ikke lite lite. Ja, en del av seg begynner å bli ganske merket av steiking. Men da må du ta på grunn av det. Ja. Så er det noen andre ting som... ja, endre har jo skåret opp en masse poteter her, det er bra. Ja. Ja. Vi må bare ta og begynne å preparere noen av disse her pimientoene, for det er det en del stress med, synes jeg.
disse små her, det skal jeg ikke kjøpe igjen, for det var mye mer stress enn hva de lovte. Det står at de er pikante, men det kan ikke jeg merke noe. De er jo gode, altså. Men de større her er ikke så gode. Men det er disse her små såkalte pikante som begynner å gå på. Ja. Ja, det er vel holdt i morgen, kanskje et par dager til, men jeg liker ikke slakke grønnsaker. Skal være men pikante, det vil jeg altså avvise at disse her er. De var ikke pikante i det hele tatt. Bare masse stress med alle frøene, som i og for seg ikke en katastrofe om du ikke får vekk alle. Det ser bare ikke så fint ut. Men bortsett fra at de ikke var pikante, så var de jo gode, altså. Men som sagt, ikke verdt arbeid siden de er så små. Jeg tar litt av den dette stekeplatten nå. Ja. Vil du ha noe løkbeder? Ja, ta gjerne en løkbeder til meg også. Altid godt med liten forrett, og så blir det mer plass til alt dette her andre. Nå må vi se hvor mye enklere det er med denne her. Så akkurat ligger mye arbeid. Så mye mer for akkurat samme mengden med poteter også? Ja, poteter også. Altid godt å begynne med grønnsaker, og poteter er jo faktisk det. Poteter er grønnsaker. Sopp må vi også ha. Men, jeg tror bare gjør sånn med soppen, for jeg synes ikke sopp trenger å være gjennom steikte. Da steiger du vekk smaken. Steiger de litt på hver side når de er så hele som dette, blir faktisk etter min mening best. De der tynne som jeg hadde sist, det var jo en fiasko. Ja. Nå kan vi begynne å smake på stekte poteter her med Himalaya-salt. Skal vi ta det? Himalaya-salt. Dette saltet her, det kommer seg fra saltgruene i Himalaya og er noen ganske mange millioner år gammelt. Men så det står her, så går det ut på holdbarheten. Hvor det står? Det står som en vanvittig små bokstaver, men det er en eller annen gang i 2058 det går ut på holdbarheten. Så da sier jeg takk og pris for at vi fant det før de gikk ut på holdbarheten der i gruene der. Hva mener du, Endre? Ikke det godt vi fant det før de gikk ut på holdbarheten? Jo, absolutt. Ja. Men det er jo godt det der Himalaya-saltet, altså, det er det. Så tenk hvis jeg hadde gått ut på holdbarheten, som aldri hadde fått gleden av det. Jeg tror jeg fikk på litt for mye her, rett og slett. Hehe. Det smaker jo godt av Himalaya-salt, men det er grenser for alt.
perfekt stekt løk. Hvem er det som har lagt en sånn lov som sier at du trenger spise alle rettene på en gang? Løk og poteter som forrett. Når vi steker paprika og stekt sopp. Skal du overta litt grann? Jeg kan godt overta litt grann, ja. Vi skal prøve til en av disse utverkene. Vet du hva jeg glemte å gjøre? Jeg har glemt å ta en ekstra dråpe på den. For dette, han blir best når han har... Egentlig er det der med å steke hele hvitløk sånn best i wok. For plansje er det ikke så mye fett. Ja. Men det blir veldig bra resultater likevel, altså. Nå bruker han til hva som helst etterpå. Så skulle vi hatt på noe asparges. Er det plass til? Bare vent litt, nå skal vi ta den løken her, vet du. Ja. Og det er asparges og... Ikke minst... Brokkoli skal vi også ha på. Den der hun renner. Kanskje vi skal ta litt av den løken der. Ja, jo. Den var ganske god, den må du ta, for nå tror jeg den er ganske fin. Ja, ja. Ja, den så ganske godt ut. Prøv meg på noen av dine, han er påstått sterke der, og soppen har vel sånn... Prøv meg på en av de også. Løken, ja. Den så god ut. Litt til sides med restene der, så kan vi gjerne få på... Kan du få på noe kjøtt, kanskje? Ja, litt kjøtt. Jeg tenkte litt på det. Kjød. Jeg har ikke lyst til å ta i det kjødet, selv om jeg har rene hender. Fordi at det har marinade på seg, og da får jeg marinade på fingrene. Det er ikke så kult. Så det legges på med gaffel her. Sånn. Det kan vi gjøre nok i første omgang, kanskje. Kan vi ta litt mer etter hvert. Hvis vi ikke legger på mer enn det, så er det faktisk åpning for bittelitt asparges. Asparges er jo en av de sunnere. Nå ser vi, jeg kan legge aspargesen her, yes. Sånn som planlagt. Sånn, litt asparges her. Og så må vi legge litt asparges tilbake. Og så kan vi måke litt her. Grønnsaksmåking. Sånn. Og der plasserer vi litt brokkoli. Jeg kan bare andre sider helst, den der brokkolien der. Samme med den. Og den. Ja, så var det plass til et par potetstykker også innimellom her, ser jeg. Et her, og et der. Det der potetstykket, det kan jeg sikkert spise også.
Sånn. Det er litt av skjermen det med å lage mat på plansjen, at du trenger ikke nødvendigvis spise alt når det er ferdig. Eller vente at alt er ferdig. Du kan bare spise når du har lyst. Og starte. Så foreløpig så... Jeg vet ikke om det er vitsig å snu kjøttet en gang. Nei, ikke enda. Litt mye Himalaya-salt, så jeg må få fordelt Himalaya-salt utover. Overdose av Himalaya-salt. Kanskje jeg har det. Og den hvitløken var litt lite steikt den, og jeg... Åja. Den var nesten ikke litt bra minne igjen da. Ja. Det var bare så vidt med slapp skallene. Ja. Nei, de skal jo slippe skallet med en gang. Så den går tilbake igjen. Det var jo til og med sånn at det var ganske sterkt. Sånn som vi ustekt hvitløk kan... Eller ikke bare kan være her. Nei, og dit. Vi... Sorry. Det var den andre sterke hvitløken som gjorde det. Det skulle jeg aldri ha gjort. Nei, det må stekes skikkelig. Spiste du den helt på en gang? Det var en liten den. Når de er gjennomstekte, så pleier du ikke det sterke i det hele tatt. Denne var ikke mye gjennomstekte, nei. Det er fine farger, jeg, når jeg kommer til det. Ja. Nå visste det er fine farger. Det er så vakkert. Det er med ferdig stekte poteter her. Ja. Oi. Ja, ja. Det er noe rent det som ligger på siden av våk, da. Det hadde ikke vært katastrofe, men jeg har ikke lyst til at det skal dette av plansjen, selvfølgelig. Jeg vil helst holde kontrollen på maten. Nei, de trenger ikke bekymres for ennå. Endre, tar du ut den jeg glemte? Ligger helt nederst nå, tror jeg. Det mangler en grønnsak her. De
Ikke, det er ikke så farlig, men kan vel... Med god samvittighet ta den i morgen også. Skal vi se. Gjest, skrev jeg det. Ja, ja, det verker i hvert fall. Og det smakte nydelig. Problemet med å ha kamera så nær kjeften at uansett hvor stille og forsiktig jeg prøver å spise, så høres det nesten ut som slafsing, har jeg hørt, men det er ikke det, altså. Yes, I just think we are about there. Man glemte å ta ut purre, Endre. Hallo, Endre. Nei, jeg har ikke fyrt noe. Ikke sant da?
Hallo, Endre. Siri, send melding til Endre. Hallo, Siri. Hallo, Siri. Et eller annet ikke stemmer her. Hallo, Endre, kan du høre meg i det hele tatt? Vi har glemt å ta med purren. Skal vi ha en purre og en potet til? Jeg vet ikke hvor mye jeg har, men jeg kan ta med purren. I kjøleskapet nederst. Tok du en potet også med for å... Det er bra, det er bra. Det er veldig bra. Skal vi ha den tynne tynne, sier du? Tynne synes jeg er best, men gjør sånn så... Nei, jeg synes også tynne er best. Hva? Jeg synes også tynne er best. Ja. Ja, perfekt da. Ja. Jeg fikk ikke fatt i de på boken, men... Nei, det er merkelig at jeg ikke går på boken, men det heter at jeg dukker på boken, men jeg kunne svare. Ja. Boken har av og til vært litt ustabil, så det er vel akkurat den ustabiliteten med... Opplever akkurat nå. Jeg tror han må ta løken der av. Ikke den bare blir svidt. Ja, den skal han ikke av. Det er jo knappt steikt. Det skal av. Så den. Så kanskje disse her også er vel i og for seg ferdig stekte, tror jeg. Om man kunne si. Jeg tillater meg selv en hel av de. Jeg blir stekt så mye, for den blir ganske mye. Nei, det er bare det at... Jeg steiger det på grunn av at det er ikke holdbarheten så godt ut, men hvis ikke så klarer vi ikke å bruke det opp. Og det å kaste mat, det er jeg liten tilhenger av. Altså i stedet for å ikke bruke mye av purreløken, sånn, der er jorda vekke. Så det kan vi skjere opp og bruke flere centimeter av den purreløken før vi går over på den andre. Hvis du vikler den ut og vasker det, så går jo det også an, men kanskje litt mye stress med purreløk. Den andre den kan vi ha i morgen, for purreløken er jo egentlig helt utmerket den. Det er mer brokkolien og aspargesen, så
ikke godt ut, altså. Det er ikke det jeg prøver å insuere, men sånne ting holder ikke evig. Sindre også er veldig nøye med å bruke opp maten. Det synes jeg er veldig bra, Sindre. Ja. Det er jo snart mer kjøtt på gang, så jeg tar den, jeg, så får dere to stykker til. Nei, men det begynner å bli ganske mye. Er du spennende på å prøve litt om brokkoli? Ja. Vakte sånn. Egentlig ble jeg lite steikt. Det er det kanskje skjort å lage noe sølvpapir opp. All dampen går jo bare rett opp. Ja. Nå får vi se hvordan det går. Overskudd på mat på grunn av at det går proven ikke verker. Det er jo ikke vanlig. For meningen var jo at mye av dette skulle vært steikt for. Oi, den var jo blitt litt vel steikt, den. Det er så lange tider han låget på. Nei, det er ikke sånn at det er gale. Smaken har gått fremdeles. Men unødvendig mye. Ikke potetene. Men se brokkolien da. Ja, begynner jeg for å få steigefarge. Mye av det der, det er faktisk bare marinaden ser svidde, sånn som det. Egentlig like best å ikke ha marinert kjøtt på plansja. Aspargesen er ferdig, tror jeg, Endre. Skal jeg ta på tebæk? Ja, ja. Egentlig vil jeg strengt til å si at jeg var ikke helt fornøyd med denne aspargesen. Kanskje de er for tynne? De så, ja, de var veldig tynne. Jeg tror man må se etter litt tjukkere asparges for å steike dem med. Men hvor er det mer ment å koke? Det er bare sånn 30-30. Ja, de var ikke helt det jeg hadde forventet meg, for å si det sånn. Ikke direkte fiasko, men ikke sånn som det skal være heller. Ja, det var for mange. Brokkoli, ja.
Egentlig må jeg si at den steiker paprikken blir enda verre, eller bedre. Bedre egentlig, men verre i kalorienhold. Hvis du får tyr steikeren, synes jeg da. Men det er vanlig å steke den på plansja. Så mye mat som noen må spise. Ja, ja. Skjebne verre enn døden. Det er så litt trist at all mat inneholder denne giften, så den setter kalorier. Jeg har ikke blitt så spist i sitt innhold. Du kan ha biverkning av kalorier. Ja, for det er det. Nei, folk blir stygge. Blir stygge? Ja, ja. Mer kalorier du tar inn i kroppen, det er jo styggere blir du. Jeg synes jo at i en verden så har kommet såpass langt som det vi egentlig har. Med alle slags greier, så burde det være mulig å klare å lage noe sånn som kalorifrie mat. Jeg synes det er litt hatt det. Men heller de som plent vil ha sånt i kroppen, kjøpte som... Gelatinkapsler, kanskje. Gelatinkapsler har jo den fordelen at du slipper å smake produktet. For kalorier må jo smake helt forferdelig konsentrert, siden det er så giftigt. Nei, det burde gått ut mer helseadvarsler om giftvirkningen av det, synes jeg. Hva synes du om den brokkolien? Jeg tror man kan ikke prøve deg når det er minus olje, og sånn blir det bakgrunnen for. Den er jo stekt ut, den er ganske rå enden. Ja, det jeg også synes den var ikke god i det hele, altså. Brokkoli er altså ikke egnet til steking. Men kanskje du kan gjøre det sånn som du gjør med rosenkålen og steke det. Halvkoker det litt. Rosenkål kokes til de akkurat så vidt begynner å koke, tummel over alt vattnet, da er de klar til steking. Barn, jeg spiser litt så mye løye, sånn så frityrstekt blomkål og frityrstekt brokkoli. Men da må jeg si at det smaker det mest av frityr og veldig lite av hverken blomkål eller brokkoli. Så akkurat hva for de liker det, det er. Ja, folk må jo få like det de vil, men akkurat det synes jeg er en underlig ting. Hva synes du om frityrstekt blomkålendre? Jeg har ikke særlig erfaring med det. Nei, det var jo noe vi fikk servert en god del som tarpa for lenge siden. Og enda bruk. Nei. Aldri likte.
Jeg tror vi er nok så enige om det. Det er bare å gi blomkål en masse kalorier, men det smaker egentlig bare frityr, det smaker ikke blomkål lenger. Jeg tror jeg må si at jeg får skylden på kurken. Ja, jeg tror ikke jeg heller orker mer. Men det ser så bra med de potetene og hvitløkene og sånt, det at det, når de er kalde, så blir de faktisk ganske krispe på den måten de steges nå. Så de er faktisk enormt gode kalde. Og så alle vet, poteter er jo grønnsaker, så ikke kritiser poteter. Kommer litt sånn marinaderester på. Det gjør ikke noen ting egentlig, altså. Bortsett fra det visuelle. Men det reduserer ikke smaken egentlig, så gjør det den strengt sett bare litt bedre. Akkurat så voldsomt fint er det ikke. Så derfor er det kjekkest å plansjasteige ting som ikke er marinerte. Til finale så kan jeg ta den, og så må jeg prøve et stykke av denne her. Hva smitten er den hvitløken steikte den? Den ligger her og steiker, men den er ikke sånn overstekte. Nei, jo, den ligger her. Så den er klar til i bruk senere. Og puren ble god. Den kom bare litt for sent å være inn i måltidet, men puren ble god. I morgen må jeg si at jeg har ikke lyst til å spise her i partyen. Jeg har lyst til å gå en helt annen plass. Drikke noe som heter Victoria-øl. Vi får se hva som skjer. Nå blir det bort i færre neste gang. Trolig mandag da. Men siden vi er helt utspiste, så må vi bare si. Utspiste? Ja, helt utspiste. Ja, det ligger jo masse mat der, så. Ja, men jeg vet hva jeg lyst til å prøve. Hvordan var den her? Paprikken, stekepaprikken, som du kaller den. Ikke så helt galen. Men de der er små. De skal jeg aldri kjøpe igjen. De var, jeg spiste den etter bein, ganske tørre. Og aldeles ikke pikante. Så bare masse ekstra arbeid for et dårligere resultat. Ikke fantastisk, men ganske sunt og godt. Og. Kunne vært krydret litt, kanskje. Krydder gjør jo alt sånn litt bedre. Ja, så skulle det vært en lakk opp den, sånn at vi holdt litt liksom, den dampen. Ja. Ja. Ja, men alt i alt så må man vel si at det var et ganske vellykket måltid det. Åh, smakker jo godt. Ja. Hva skal vi gjøre med den kyllingen som ligger igjen da? Ta den til kveldsmat? Kan jo det sammen med de potetene der, så det er nok til kveldsmat det. Ja, det er tidlig på dagen. Ja, det er tidlig på dagen enda. Så, han... God dag, good folks, wherever you are. Det var det han sa, han var master ranger,
Beware evildoers wherever you are. Ja, men jeg skal jo ha kvikkarpen, og det nesten en evildoer mange ganger det. Jeg har den jeg forklarer å trykke på stopp. Ha en riktig, riktig, riktig god lørdag. Fortsatt god helg. Nyt maten uansett hva du spiser. Se gjerne Smooth Voodoo på vei til blant annet til Spania. Han I Sverige fremdeles, men han må jo snart komme seg over til Danmark hvis han skal holde reiseruter. Og TV Sindre, kanskje han lager mat I kveld også. Uansett, tegne et abonnement på TV Sindre. Og hvis du ikke på Twitch og en eller annen grunn ikke at du insisterer på ikke være på Twitch heller, så tas det I hvert fall og følg TV Sindre på YouTube. Jeg også har jo YouTube-kanal til min Twitch-konto. Den heter TV Arel på Twitch. Sindre sin heter bare TV Sindre. Så velkommen til å se oss der, og ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Og velkommen tilbake til neste stream, så sannsynligvis blir en sånn turstream, vandring, trimstream. Så blir det matstream på mandag, antar jeg. Men jeg vant til å ha bobil. Vi kan ta beslutninger inntil vi beslutter noe annet. Så ha en god dag.